nye ting i dag. Nej. Det er ikke sikkert det var hun ofte spinner med ryggen en gang. Det gjorde hun ikke. Det var litt for stor og fint stille nå. Ja. Det er ikke sikkert det var noe så beskjert det var henne. Nei. Faktisk. Det er ikke alltid hun gjør det. Det er typisk, det. Ja, men det kan hende at du ferdig, da. Ja. Slutt, da. Ja. Jeg ser det er så mørkt nede ved beina, så jeg ser liksom ikke om hun løfter bak beina. Den var veldig fin, men når man litt stor, det ser ikke jeg herfra. Nei, men ja, der står den. Ja. Den første var veldig fin da. Oi. Du skulle jo holde bedre. Ja da, det bare blir litt fresig her plutselig. Jeg vet ikke om hun hadde tenkt å stikke av. Du har alltid tenkt å stikke av. Ja. Det er ulempet med hvis man ramper på pålinje. Ja, men hun er ikke... Jeg tenker at det er bedre enn at hun er helt håpløs på å få til å gå forover. Veldig mye bedre enn en som går frem enn en som ikke orker å gå. Ja.
han er en som ikke var så veldig glad i å gå. Ja, for det blir veldig tungt når du da må ri uten pisk også. Dette her er helt håpløst. Men unge fresje hjerner da. Nå skal jeg ikke bryte da. Det her har en tendens til i den galoppen der. Hun ser så lite heit ut sånn til vanlig. Ja. Jeg synes det var mye bra. Ja, hun brøyte jo ikke kontra. Det tror jeg er første gang på 15 programmer hun har ridd. Jeg vet ikke hvor godt over 60% på det her, så vet ikke jeg i hvert fall.